Hei alle sammen, hjertelig velkommen til en helt ny episode med Grella og hennes familie. I dag så tenkte jeg at vi kunne spille litt med Fabian og hans nye liv. Han har jo flyttet sammen med Luna, og jeg har ikke fått gjort noen ting enda her, men de har egentlig et ganske fint hjem her. Jeg likte egentlig veldig godt baksiden her, faktisk. Det var egentlig veldig fint med den der lille elva, og ja, veldig hyggelig, rett og slett. Her kommer vi egentlig rett inn i sengetid, for de her, klokka jo 4:10, så de har nok skole og alt i morgen, altså om et par timer. Oi, Luna begynner allerede nå, hun. Ja, men bohøvende er egentlig veldig greie, så det tenker jeg går fint allikevel. Kan du gå på do, og så er egentlig resten ganske greit her, tenker jeg. Da skal vi på jobb. Det er voldsomt til Masta. Hun er på vei. Å, herregud, hun måtte gå langt. Å, Jesus! Ja, greit. Ta den der telefonen da. Der, da skal begge to snart på skolen, så Fabian må stå opp her nå. Han kan se litt. Har det ingen TV? Nei, jammen. Det må du jo ha, så det tror jeg egentlig at vi bare kan gå rett inn hit på. Og så tenker jeg kanskje etterpå at vi kan prøve å gjøre om leiligheten her litt. Og så det er jo den første leiligheten til Luna og Fabian, så det ikke sikkert at vi kommer til å bo her for alltid. Men vi kan i hvert fall prøve å få til et eller annet. Vi brukte jo egentlig ganske mye penger her på TV, så nå går og sapper litt. Luna, går det egentlig greit med? Litt sulten, men det ikke noe sånn der krisebehov, så vi kan egentlig bare gå og se litt på TV med hun også. Hun er en bergensvenn, så hun vil introdusere seg selv for 10 simmer. Det burde vi klare å få til. Han vil være rampet mot Luna og kline med henne. Det kan vi få til. Jeg har ikke lyst til å være rampet mot ham, men utføre 10 slemme eller rampete handlinger, og bli mislykt av 2 simmer. Da skal vel begge to på skolen her nå. Det er fortsatt litt lag i dette spillet her, selv om det kommer i oppdatering. Herregud, hvorfor må hun gå så innmari langt i forhold til Fabian på skolen? Du har fått regninger på 369 millioner. Åh, greit. Elevene kan velge oppgaver til et kommende prosjekt på skolen. Skal Fabian velge en lett oppgave for å sikre en god karakter, eller velge mer utfordrende for å lære noe nytt, ta en lett da? Den gode karakteren til Fabian drar opp snittet, men oppgaven er så hjernedød at han skulle ønske at han hadde valgt noe litt mer stimulerende. Hvem er de her? Brielle Madison og Elvis Madison. Det er veldig dumt å komme da når jeg er på skolen. Ja, de kommer jo ikke før om mange timer, så jeg tror vi bare kan gjøre sånn her. What the? Hun bare gikk inn hos meg. Fabian har kommet til hjem med et skoleprosjekt. Hvis prosjektet fullføres, betyr det framgang på skolen. Hvis det i tillegg gjøres fort, betyr det enda mer framgang. Der, og det samme med Luna. Fabian går gjennom en fase. Han føler seg mer opprørs og har lyst til å opponere mot alle autoriteter. Jeg har faktisk ikke hatt de her fasene enda, så det var egentlig litt artig. Kjøp en oppvaskmaskin kan vi få til. Hvor lenge er den der fasen holder på? Det står ingenting om det her. Kan du bare gå rett på her for å starte med skoleprosjektet ditt? Du har jo begynt å lage mat, ja. Begynn å jobbe møysommelig. Noen gammel mat i
Kan du plassere den der og begynne å jobbe uvørent, så ser jeg for meg litt mer Fabian. Grella har lyst til å komme bort og henge med deg en stund. Er det greit, eller? Det helt i orden, det. Vitt som gamle dager. Fortell vitt som sunset something. Avslør dyp hemmelighet. Kanskje jeg kan være litt rampete mot mora si. Liv om karriere. Fikk ferdigheter med lampestreker. Men de nye ferdighetene Fabian har fått med lampestreker, kan man gi andre stemmer elektrisk støt i hånden og gjøre andre lampestreker. Etter hvert som ferdigheten blir bedre, blir nye handlingen tilgjengelig. Nei, jeg orker ikke møte han, Atse, fordi vi har besøk, og han må skikkelig tisse. Så da må du gå rett på do. Hun har tenkt å gå og legge seg. Hvorfor det? Ja, hun skal jo på jobb da, klokka 5, så hun burde ikke legge seg så. Å, herregud! Mas overalt! Kan du gå og se litt på TV? Så egentlig så kan hun begynne å jobbe med det her også. Ta et kjapt måltid, og vi kan ta dyrekjeks. Apropos det, altså den kommer på grunn av oppdateringen som kom her om dagen. Men det kommer dyr til Sims 4 til i november. Det var vel 10. november eller et eller annet sånt nå. Og vet du hva, dere har jo sikkert sett den reaksjonen som jeg la ut, men jeg ble egentlig positivt overrasket. Det hadde jeg faktisk ikke trodd, fordi jeg var veldig motstander egentlig av den pakka, fordi jeg aldri hatt den der behovet for å ha dyr i spillet. Det andre ting jeg har hatt mer, så kan dere heller fokusere på det enn det. Men det så ut som at den blir veldig bra, og så er jeg egentlig veldig spent på det å kunne ha rever og vaskebjørner som kjæledyr. For det blir jo ikke bare katter og hunder, det blir jo også rev og vaskebjørn. Og de er jo egentlig supersøtte. Hva driver du med? Men uansett, det tenker jeg egentlig kan bli en... Jeg tror egentlig det kan bli en veldig bra pakke. Så jeg er spent på den. Jeg er faktisk litt usikker på om jeg kommer til å kjøpe en til en tine. Eller om jeg kommer til å vente litt. Altså, vi får se den. Det er så lenge til uansett. Så... Men, du... Du må gå på do. Og hun er rett og slett bare nødt til å legge seg nå. Barns TV-titting, programmer på barnekanalen er alltid bedre enn de seriøse greiene. True story. Men hvis du har tenkt å gå og legge deg, så kan du gå og be mora di om å dra. Oi, ja, herregud, klokka er poppa, så klokka er plutselig 6 her. Åh, nå er jeg sånn der tidsbugg. Kan du gå og dusje, og så tenke at hun er nødt til å begynne å gå på jobb. Vi bare sender ut her i hvert fall. Kom igjen nå. Kom igjen. Åh, god. Jeg er nødt til å skifte jobb på Luna, altså. Dette funker ikke med denne jobben her. Fabian trenger litt mat. Han kan sove litt til, men ikke sånn kjempelenge til. Nei, vet du hva? Han kan gå og jobbe med den her. Jobb med den! Hun tjener ingenting på denne jobben her, og kjempedårlig betalt. Jeg vet at jeg sa to ting av det samme. Men slutt jobben. Og så tar du og finner deg en ny igjen. Jeg tenker kanskje en sånn klesbutikk eller noe sånt nå.
Butikkansatt funker fint. Ja. Da begynner vi tirsdag klokka 6, altså i dag da, etter skole. Det blir litt dumt å begynne å lage seg mat nå, når den skal straks på skolen. Kan vi legge den inn der? Åh. Et eller annet med det spillet her, altså. Hvor havna den der nå? Ja, vi må huske å betale de regningene. Hvorfor får jeg ikke åpne opp kjøleskapet? Gratulerer med ny fete jobben. Jeg tror den kommer til å bli fantastisk for deg. Nei, greit. Da får vi ikke åpne her kjøleskapet da, for å se om hva som skjedde med den maten der. Skal Luna invitere Hugo som går i klassen? Hugo er vel broren hennes eller noe sånt, så bare gjør det. Men hun skal jo starte jobb da, så litt begrenset hvor lenge hun får vært der. Kan hun spise den der da? Og så Fabian, for det første, du kan betale regninger. Og så kan du gå... Du trenger en søppelbøtte eller servant for å gjøre rent her. For det første, jeg har en søppelbøtte der. Og så har jeg en vask der. Så hva klager du over? Fabian kan ta et kjapt måltid og frokostblanding. Luna ønsker seg jo en oppvaskmaskin. Det kan vi gå inn på apparater. Og så husker jeg aldri hvor jeg finner det. Der. Så vil hun gjøre lekser. Det kan vi egentlig starte med en gang. Gjøre lekser. Seriously? God. Hater vi han her. Han går ondskapsfull. Nørrer han. Prosjektet mitt, sukk. Noen har ødelagt prosjektet til Fabian. Hvordan er det helt tatt mulig å gjøre noe sånn? Ja, hvordan er det mulig? Hater vi Hugo også? Herregud, jeg får ikke klikket på sinnene. Frekk introduksjon. Hun har begynner om en time. Ramp, skrem. Skrik for å bytte ord. Dytt. Knips nese. Ja. Fortell falske nyheter. Luna, du skal på jobb.
carbo carbe. Oh, una pena. No. Der har han mislikt av Hugo I hvert fall, og så trenger vi bare å gjøre to rampete ting her nå. Knips nesa, og dytt. Tenker jeg at vi kan gå under slåsskamp etterpå. Krangle, gjør nær av slåss. Fabian trekk seg begynte å slåss for første gang. Ser som Fabian vant. Hvor hater de hverandre her? Så fornøyd med seg selv, da. Triumf av å slåss. Full sikkerhet etter å ha kommet like helt ut av en slåsskamp. Nå tror jeg kanskje at du sier ha det til Hugo. Ha det. Og så kan du gå og dusje. Jeg burde egentlig stikke nå. Takk for at du var sammen med meg. Se oss senere. Nei. Jeg tror ikke det. Igor Gunther har lyst til å komme bort og henge en stund. Det greit, eller? Ja, du kan jo bare komme bort, du. Jeg må gå og invitere han inn. Intern vits. Går det an å begynne på den, og så få hjelp av Igor? Ser ikke noe relevant her. Nei, der går det nok sikkert ikke an. Karakterverdien hans er jo, han har jo lav følelsesmessig kontroll. Det så vi jo egentlig veldig godt når han begynte å fighte med Hugo her. For en dag på jobben, Luna hjemme igjen, og har tjent 132 millioner. Veldig fint egentlig at du har begynt å tjene litt penger her, fordi den andre jobben var ikke bra. Det var dårlig betalt og helt forferdelige timer. Herregud, hvor du? Du må snart legge seg, men jeg føler at jeg må få opp humoren hennes bitt litt. Kom til nivå 2 fingerferdighet. Nå kan Fabian utføre grunnleggende oppgraderinger på VVS-anlegg og lage møbler med høvelbenk. Han kan også snakke om fingerferdigheter med andre simmer og kjøpe oppgraderingsdeler på datamaskinen. Ansvarligheten til Fabian er innenfor rekkevidde til ansvarlig trekke. Ja, den egentlig veldig bra. Jeg ble egentlig sikker nå, takk for at du var sammen med meg. Se senere. Ja, men du nødt til å gå og legge deg. Sammen med deg, for du dør snart av trøtthet. Luna går gjennom en fase. Hun føler seg opprørsk og har lyst til å opponere mot alle autoriteter. Kan du ta seg en dusj etterpå? Og så skrubbsulten, så hun begynner om en time, så da tenker jeg at, nei, vet du hva, så dropp den, og så heller gå og se litt på TV, fordi hun kan spise på skolen. Hva driver hun med? Går det en fase? Nei, ikke.
Du kan spise på skolen. Sapp. Du bruker 100 år i dusjen, da. Hello, come on. Kjapp, kjapp. Jeg skulle ønske at EA kunne bare fikse spillet, sånn at alle bugger og alt som bare forsvant. Altså, nå vet jeg at de skal fokusere litt mer på bugfixes og sånn, og ikke så mye på de gratis greiene som har kommet i sånne oppdateringer og sånn. Men det hadde bare vært så innmari fint om de bare kunne fikse alt av bugger og hva faen den der tidsbuggen. Det sånn som nå da. Altså, nå jeg på høyeste hastighet, men det jo ikke noe høy hastighet i det hele tatt. Hva greia med det, liksom? Luna har kommet hjem fra skolen. Ingen grunn til å rydde den. Penger på do. Mens Fabian tar seg klokka er bare 10:30, og hun kommer hjem fra skolen nå. Men mens Fabian tar seg en kjapp pause, ser han noen penger som ligger på en av vaskene på toalettet. Skal han legge dem i skapet inntil videre, eller levere dem til rektor med en gang? Ta dem. Hei, vi har ikke møttes på en sånn. Nei, jeg orker ikke det her nå. Hvem var det som sa formell utdanning av bortkastet ditt? Når Fabian var ferdig på skolen, kommer han til å være smartere og litt rikere. Så han fikk 20 millioner av det. Men du, det går ikke bra med meg. Du på uforklarlig vis rasende. Av og til er det tøft å være tenåring. Følelser er vanskelig å kontrollere. Det tror jeg på. Du kan gå og sove litt grann. Åh, hun er jo langt unna. Hun går ut sånn 3 kilometer i timen nå. Egentlig litt lyst til å gi Luna en makeover, skal jeg være ærlig. Skal Fabian invitere Kataleia som går i klassen nå? Herregud for et navn. Ja, kjør på. Du kan da gå og se på film med Syntastic med Kataleia. Kan du stå opp, og du kan lage noen mat, servere lunsj. Vi kan lage ostesmørbrød. Ja, herregud. Der maten klar, så da tok hun seg litt, og så kan hun kunne egentlig for så vidt bare ta og se på TV mens hun spiser da. Begynner med en time. Kjærlighetsbehov. Kraftbygningsvideo, var det for noe? Subaction. Hun må dra på jobb nå. Hun begynner å bli for sent allerede, faktisk. De her driver å bli veldig gode venner da, så det jo bra. Legg vekk. Åh, Luna! Ja, greit. Jeg vet at den stopper ikke. Rydde opp. Burde ikke stikke nå. Greit, ha det. Kan du gå og bruke den, og så kan du gå og dusje. Kan du fortsatt jobbe med den der. Så må du gå og legge seg etter det.
God, tredje gangen jeg stryker på den her nå. Middag klokka 8:30. Han har akkurat spist, så nei. Har han blitt forfremmet? Det er jo lenge siden. Han har ikke vært på jobb på mange dager. Jeg tror ikke han orker å jobbe så lenge med det her før han bare gir seg, men litt er bedre enn ingenting. Der Luna hjemme igjen. Fabian fullførte skoleprosjektet kjapp, og da vanker det ekstra poeng. Du kan gå og gjøre det samme. Hvor du vil kjøpe bankettbord, hva skal du med det? Tren på snakkespeilet, det kan vi få til. Der kastet hun inn håndkle, men jeg tror ikke hun er så veldig langt unna på å bli ferdig hun heller, altså. Kan han legge den inn der? Hvordan går det til egentlig med skolen her? Karakter C og... Men C. Så midt på treet. Da begynner det med en time allerede. Vet du hva? Det jeg tror vi gjør nå... Før jeg avslutter, er at vi gir Luna en liten makeover, fordi jeg føler at hun trenger det. Hun går gjennom en fase nå, hun har flyttet for seg selv og blitt litt mer selvstendig. Men uansett, da tror jeg at jeg takker for meg, fordi nå ser jeg at jeg er langt over tida. Så da kommer jeg tilbake snart med mer Sims-innehold, og så håper jeg at du har en riktig fin helg. Ha det bra!